PCCR-lønn fra Laguna Seca. Vi hopper rett inn i løp 1 med litt hjulspinn i starten. Når man starter så langt med en masterplass, så er det tross alt ikke så nøye å ha en god start. Bare det er artig å se på. Artig å se på er det også når Daniel, Chris og André kjører på hverandre. Daniel takker mest på dette. Mens Øyvind Andersen i den gule og blå bilen kommer inn i relativt høy fart og treffer Per Arne. Disse to har jo en forhistorie fra forrige løp, hvor de kranglet nesten hele dagen. Øyvind Andersen ser derimot ut av glemt bremsepedalen sin hjemme i depot, og smeller også til undertegnede. Før han snurrer, snurrer også Per Arne, muligens i sympati. Det er Øyvind Andersen som taper mest på dette her. Han havner til og med så langt bak at han ikke kommer med i dette bildet. Øyroy ligger her på utsiden av Magnar, og kommer slags forbi Magnar. Det er ikke ofte. Men Roy skulle ikke klare å havne på den tiendeplassen sin. Dessverre for han. Her vil vi også se at Brian Jensen har hatt et problem i samme sving som Øyvind Andersen. Og disse to kommer langt bak resten. Men det er da fortsatt med i løpet. På runde 2 så ser vi Magnar prøver å komme seg på innersiden av HG. Det var Rikke han treffer der mot HG. Jeg kan ikke komme forbi Magne, men kom forbi Christian Rasmussen, som har tatt seg en liten tur rundt. For under 3, så er det Chris som kommer forbi meg, eller i hvert fall prøver, i den første svingen. Mister litt kontroll over bilen. Jeg bremser meg så ikke kjører på. Dette gjør så Christian Rasmussen får hengt meg. Han legger seg på innersiden i sving 2. Jeg gir mer enn nok med plass, og Rasmussen er forbi. Senere enn denne runden, så i neste sving kom jeg litt for langt inn for en sladd. Petter Kløysen følger etter, Martin Ulrik går langt utenfor banen. Kommer skjønner i siste sving, bremser seg ned på innersiden av en myrvål som gir litt vel mye plass, kan man si. Men får bedre utgangshastighet, kjører en kone, litt kone hvis han ligger på veien opp. Legger seg på innersiden, sperrer for Martin Ulrik nedover strekka for å så åpne døra på hvitt gap. Omtrent slipper forbi Martin Ulrik inn i første svingen. Så vi tar til tigersprang til runde 8. Hvor vi sitter inboard ned mot svingen. Vi ser Roy låse hjulene, snurrer, Magnar er med. Og jeg klarer så vidt det er å unngå dem. Det var bare akkurat dette her, men akkurat holder som regel. Dette synes vi kan koste på oss å se en gang til fra et annet kamera. Det var god plass der, ja. Nå er vi altså inne på den klart lengste delen av høydepunktene. Til en fart med Magnar og litt artig videokamera, eller kameravinkler. Ikke videokamera, kameravinkler. Den siste svingen, som vanlig så taper litt i den. Magnar får bra heng, kommer inn i siste svingen. Men denne gangen har jeg heller ikke tenkt å gi meg så veldig lett. Jeg har lært å være jobbet mot Martin. Man kan ikke åpne døra så ille. Ikke si om sin Magnar. Trodde jeg hadde mye større fart. Dette hadde jeg ikke. Det var lenger frem enn det jeg egentlig trodde. Det bremser veldig, veldig tidlig. Men nå holder jeg inn den. Magnar gir god plass. Litt for god plass. Holder på å kjøre ut. Nå tror vel egentlig Magnar at han hadde kommet seg trygt og fint forbi meg. Men nei da. Myrvold var i krigsmodus og skulle forbi en gang til. Så begynner siden. Og forbi. Er så vidt der borte Magnar. Ingen problemer der med. Nå har Magnar større fart. Vi kommer inn rask venstre. Jeg er innersporet, men trekker meg akkurat ut for sent. Treffer Magnar, men heldigvis ingen skade skjedde. Opp mot korketrekkeren. Har litt større fart, bremser mye tidligere. Men bremser svakere, jeg treffer nesten Magnar. Hele ringen her var noen skader som skjedde. Det gikk bra dette også. Nå har derimot Sindre kommet seg tett bak meg. Og har fått høy, kjører veldig aggressivt. Bruker hele banens bredde og litt mer. Inn i siste svingen, prøver meg forbi Magnar. Trekker meg. Og så kommer Sindre og kjører på meg.
Og Roy Brynesen treffer Sinder, og så treffer også Petter Klausen Roy. Til slutt sier Sinder en forsinket julegave. Der slipper han forbi ut fra sving 1. For å håpe at han skal ta igjen Magnar. Dette gjorde han ikke, så endte han til slutt på 12. plass i løp 1. Og da går vi ganske glatt over til løp 2. Start med julespinn her altså, akkurat som løp 1. Her skal vi sitte ombord hele runden, så nå skal jeg holde kjeft i store deler. Hei, Roy! Røy pratet også på at folk ikke så så mye speil når de skulle på banen. Dette er et godt bevis på det. Det gikk bra dette her også. Det går an til å se litt mer på banen når man skal kjøre inn. Dagens heftigste sladd går også til Per Arne Karlsen. Han fikk noe sitt hjelp, men heftig var det uansett. Bra gikk det også. Tommy Lindberg derimot smelter i veggen. Det var altså fra 14. til en 5. plass. Det var start til korketrekker. Nå var det dessverre sånn at den 5. plassen den skulle ikke klare å beholde. Her kommer Per Åge. Per Åge snurrer. Per Arne. Holder på å snurre. Den kommer så fint som blir meg. Bra kjørt. Noen få hundre meter senere, så skal jeg få en liten ditt av Kim. Så må jeg legge balans på bilen, og det snurrer. Og blir truffet, eller treffer Anders, og blir truffet igjen. Og nå er det på grusen. Det er ikke mye som skal til, hvis boblene får lage et komplett kaos. Jeg beklager den der. På runde 3, og på mot korkenrekker, så har jeg fått kontakt med Magnar, bedre kontakt enn meg, og ønsker litt mer kontakt. Jeg regner med at de fleste nå husker fight med meg og Magnar i løpet igjen. Her er det snudd, og det er jeg på innersiden. Blir ut, Magnar kommer på innsiden, fint kan han se inn. Da er vi i gang igjen. Drag race kamp oppover startmål. Magnar har åpenbart på min større fart og klarer å komme seg forbi. Og denne gangen klarer jeg ikke å bremse meg innpå, nærme nok. Bare en sving senere, så kommer Petter på innsiden. Og utsiden da i neste sving. Men det har ikke bedt noen problemer, da jeg får en liten sleng. Kommer opp rett foran Chris og Brian og Martin Ulrik. Treffer Chris der. Brian treffer meg og blir treffet av Martin og smelles i veggen så det holder. Her skal også den siste situasjonen i løpet mitt komme. Jeg skal over korketrekkeren. Det er umulig å se over, og der står Per Arne på vei ut i bana. Etter dette så ble jeg såpass irritert, og bilen var såpass ødelagt at jeg fant ut at det var ikke vits å kjøre mer. Og det var det RMI Motorsport hadde fra Laguna Seca. Vi ses igjen om 2 uker etter løpet på A1-ring.